vente litt. Ikke vent for lenge nå da, så han blir disket. Tre poeng hadde Espen til gode på plass etter første, og så kommer Espen. Og det er bra vindforhold, så vidt jeg kan bedømme. Og Espen kommer langt etter blir. Det blir veldig langt. Han står! Han satt ikke nedslag. Han må da være olympisk mester. Vi detter nesten ut av boksen her. Dobbelt seier til Norge i Likbakke. Får vi lengden? 104 meter! 282 poeng! Helt uberørt, og Thomas Alsgaard tar ledelsen på 7,1 og 19,29 blank. Og det er junior som han blir kalt. Mange fryktet kanskje at ungguten hadde åpnet for hardt, men nei da, Thomas Alsgaard fortsatte å gå fortere enn de andre. Med halvgått løp var han 10 sekunder foran Bjørn Dæhlie. Kom igjen, Thomas! Olympisk mester Thomas Alsgaard. Og går i mål der på 1.12.26,4, 47,2 sekunder foran Bjørn Dæhlie. En innbitt Bjørn Dæhlie på startstrek på 10 kilometer klassisk, ut etter revansj for nederlaget på 3 mila. Bjørn Dæhlie kommer. Han har vært ute i 13.32. Kom igjen da, ja, se på den tiden der. Vil ta ledelse her på 5 kilometer. Han går kolossalt godt, Bjørn Dæhlie. Se hvordan det sitter i bakken her. Og dette ser ut til å være et helt toppløp. 13.47, 18 sekunder foran Mika Myllene. Og så kommer vel Bjørn Dæhlie hvert øyeblikk rundt her. Det gjør han, ja. Har over minuttet 1.20 for å slå Sture Sivertsen. Det blir greit, men spørsmålet er, holder det mot Vladimir Smirnov som kommer bak? Ja, Bjørn Dæhlie, nå får du spa på med det du har. Etter Sture Sivertsen, men her kommer Bjørn Dæhlie bakerst her, og 24, 12 og 13 vil klare ta en klar ledelse. Bjørn Dæhlie går inn, men holder det til olympisk gullmedalje, det er spørsmålet. 24, 20, hør på den jublende. Og et fantastisk løp mot Sture Sivertsen. Ja da, Bjørn Dæhlie vil vinne gullmedalje her i dag. Og der er 15 kilometer jaktstart i gang i disse 17. olympiske vinterleker på Birkebeiner skistadion i Norge i et prappfullt vær. 19,3 altså. Tilbake til Smirre. Kan du se noe, Pål Gunnar, på Dæhlies stil? Og hør på jubelen! Hør på det bruset! Og han svinger inn på oppløpet. Og så skal du vel vinke litt der, Bjørn Dæhlie. Han er jo en spilloppmaker også, og en glad gutt som fortjener hvert eneste decibel i publikumsbrølet. Ja, han har gått over målstreken i alle slags fasonger, den gutten som står her, og han kan vinke. Og som vi sa om Fred Børre, han kan nesten håndhilse på alle publikum innen Smirnov kommer. Kom igjen da, sier hei ordentlig, kom igjen, og så går han baklengs, nei, det er forlengs. En 360 grader. Du har fire individuelle OL-gull, jeg må jo ikke minne om det, og det er det ingen andre langrennsløpere mannlige som har. Oi.
eget verdensrekordskjema. Du har knust alle, Johan. Dette ingen som har kapasitet til i verden å matche. Hold deg på beina nå, så gullet ditt. Det blir gull på 10.000 meter til Johan Koss. Han kommer til å kopiere Hjalmar Hjallis Andersen fra 1952. Frank Dietrich henger seg på, men det har slått med runde 12.57.6. Der kom 32.9. Han ligger 2,4 før et skjema til 13.32.6. Johan Koss, han gjør som Ivar Ballangrud i 1936, som Hjalmar Andersen i 1952. Knut Johannessen i 1960, han vinner olympisk gull på 10.000 meter for til Vikingskipet. 13, 30, 55. You have presented to the entire world the best Olympic Winter Games ever. He said it, there.